Slå til. Da kom han. Det er bra. Da er vi på igjen. Så da har vi beveget oss inn i det som er bruk av mikroøkonomisk teori for å etablere etterspørselsfunksjonen, hvor T da bestemmes entydig når vi vet den realøkonomiske rammen AB. Vi kjenner preferansekartet U1, U2, og vi vet at alle gjør det beste ut av situasjonen, det de har å gå med. Så ender vi entydig opp med punktet E og etterspør volum T1. Etterspørsel er da entydig definert som en funksjon av prisene PT, PX og inntekten Y og preferansekartet, som vi i innledningen definerte med preferanseindikatoren Fi. Da beveger vi oss til neste. Hva ligger da i det at vi finner etterspørselsfunksjonen, sammenhengen mellom transport og pris, som en fallende funksjon? Og i det ligger at jo lavere pris, jo mer transport. Jo høyere pris, jo mindre transport. Og når det er entydig definert, så betyr det for enhver pris PT som du velger, så maksimerer du for alle alternative priser, og du havner da ut med en gitt T, og derved har vi en entydig definert funksjon, som her illustrert med den krumme kurven, uttrykk for etterspørselsfunksjonen. La oss se bildet videre. Hvordan kan vi da si at kurven er fallende? Hva er fenomenet prisøkning i forhold til denne teoretiske modellen, som vi nå er fortrolig med og har lært oss? Jeg har bare repetert den. La oss starte med, og her bruker de gasolin, og da er det på norsk bensinprisene. Hvordan vil en endring i bensinprisene endre bruken av bensin? Når du da endrer bensinprisene, så starter med 5,8 cent. Så øker du prisene til 6,7. Da får du, som vi lærte i forrige time, at budsjettlinjen beveger seg innover i diagrammet til lav pris. Så etterspør du T1. Til høy pris etterspør du T2. Så når prisen går fra 5,8 opp til 6,7, så faller etterspørselen fra T1 ned til T2. Og hvis du gjennomfører den eksersisen for alle ulike prisnivåer på bensin, så får du en entydig sammenheng mellom prisen på bensin og etterspørselen etter bensin. Da går du tilbake til figuren foran, som igjen betyr at når prisen på bensin var høy,
så var etterspørselen etter bensin til lav. Og når prisen da går ned, så øker etterspørselen etter bensin. Så da er det en generell regel fra det diagrammet. Og vi går til neste igjen. At når prisen øker, så endres da den realøkonomiske rammen i tråd med at priskurven svinger innover. Det blir dyrere. Du har relativt sett mer inntekt til, mindre inntekt til disp, for det blir dyrere. Og da er den entydige sammenhengen at når du svinger innover som her, så går etterspørselen nedover, som er illustrert i figuren. Så det er den fundamentale sammenhengen, at vi begynner med pris 5,8, maksimerer nytten, ender opp i punktet T1, prisen endrer seg, fortsatt maksimerer nytten, så ender det opp i punktet T2. Det da er husholdningens tilpasning til høyere priser. Og for å finne markedets etterspørselsfunksjon, så tar du alle husstandene, aggregerer over alle husstandene, og summen av N husstander ender da opp med å være markedets etterspørselsfunksjon, som vi er på lete etter. Går vi til det neste. Og markedets etterspørselsfunksjon, og i læreboken skriver det litt forskjellig, her står det DT, og vi begynte med å kalle den for T. Volumet DT er en funksjon DT av prisene og inntektene, og her er det da symbolisert at det er preferansene som kan være ulike for alle enn husstander. Og vi ender da opp med den samme funksjonen som vi begynte med. Hvor etterspørselen etter transport T forklares av prisene, inntekten og preferansen. Og den funksjonen som vi skal komme til å jobbe litt med, er den hvor vi bare varierer prisen PT, og så er det da å vurdere hvor mye endres da etterspørsel T. Den er da utifra dette teoretiske vektøyet alltid fallende. Neste. En fallende lineær etterspørselsfunksjon ser da sånn ut. Og da har vi tegnet den lineære versjonen. Hvis vi går til venstre for meg på tavla, så har dere en lineær etterspørselsfunksjon. Da holder du px og y og fi konstant. Da stryker du vekk de tre siste leddene. Så sitter du igjen med t er en stor a-funksjon. En funksjon av stor a pluss lille a1 ganger pt. Da er a1 alltid negativ. Når prisen øker, så faller etterspørselen. Og det vi er opptatt av i analysene fremover, det er hvor bratt er denne kurven. Hvis den er veldig bratt, så betyr det at nesten uansett hvor mye du øker prisen, så kjøper den nesten like mye transport uansett.
Da gode lite priselastisk. Så betyr øker du prisen, så kjøper du nesten ikke mer. Hvis den veldig flat, endrer du prisen da, så endres etterspørselen mye. Så det første vi da tilnærmer seg, det brattheten på kurven. Brattheten på kurven forteller oss om hvor mye markedsmakt du har. Jo brattere den er, jo mindre påvirkes etterspørselen av prisene, og jo kjekkere er det. Tenk å være i et flyselskap. Og være SAS. Ikke sant? Og det var sikkert noen som hørte i går at nå er aksjeverdien på SAS på vei opp igjen. Nå har SAS det blitt litt kjekkere. De har begynt å tjene litt penger igjen. De har vært liksom konkurstrua lenge. Så tjener de litt penger igjen. Og da det tre grunner til at de tjener penger. Den ene grunnen er kapasitetsutnytting. Og det er cabinfaktoren. Hvor mange seter belagt. Den andre hvor mye tjener de per sete. Og det tredje hvor mye klarer de å redusere kostnadene. Og dersom de skal øke inntjeningen per sete, sant, for å få opp, sant, og dette heter på fint gjeld management, øker du prisen for å prøve å tjene mer penger. Hvis etterspørselskurven i det segmentet ditt bratt, hva betyr det? Hvis det veldig bratt, så kan det være at du et sted hvor du alene som flyselskap, og de fleste som reiser, de må nesten reise. Da øker du prisen, og så beholder du de fleste passasjerene. Da kurven bratt. Da det kjekt å være flyselskap. Du klarer å øke prisen, beholde cabinfaktoren, like mange seter belagt, og så kommer pengene rett inn i kassen. Da markedet lite priselastisk. Tror dere det sånn? Hvordan det? De har hatt en skarp konkurranse på pris, og de har fortsatt en skarp konkurranse på pris, som betyr at et hvert forsøk på å øke inntektene ved å øke prisen, hva gjør dere da? Da hopper dere til Norwegian. Ja. Det betyr at SAS opplever at den etterspørselskurven deres veldig slak. Øker de prisen, så mister de passasjerer. Og jo slakere den jo tristere det, for da mister du bare ved å øke litt, så mister du mange passasjerer. Jo brattere den jo kjekkere det, øker du litt, så mister du ikke så mange. Så det du har av makt i markedet, det uttrykt med brattheten på kurven i det aktuelle området. Så brattheten på kurven da et viktig element for å forstå markedets reaksjon på prisendring. Brattheten på kurven. Så det den ene endringsdynamikken, og som jeg sa, det greit nok å finne punktet T1. Men når vi holder på med transportøkonomiske analyser, så fokuset vårt alltid å skjønne hvis det og det endrer seg, hvordan endres da etterspørselen? Så vi opptatt av dynamikken, vi opptatt av endringer, og opptatt av å forstå
effekten i markedet. Og det skjema vi tenker innenfor av den mikroøkonomiske analysen, det er da å skjønne litt dypere hvordan aktørene reagerer i forhold til endringer i markedet, som så langt kunne være pris, konkurrerende pris, inntekt eller endring i preferanser. Neste. Så kommer vi til den figuren som jeg har tegnet på tavlen bak meg. På tavlen bak meg så har jeg en rett linje som er en lineær etterspørselsfunksjon. Store A er et uttrykk for skjæringspunktet med T-aksen. Og lille A1 er da negativ. Og den gir uttrykk for brattheten på kurven. Brattheten på kurven. Det er den formelen til venstre bak meg. Når P øker med en enhet, så faller trafikken med A1 enheter. Og jo høyere A i tallverdi, jo mer faller trafikken når prisen øker. Jo høyere A i tallverdi, øker da prisen med en enhet, så faller trafikken mye. Og gjeldmanagement vil alltid være bestrebelsene på å kunne sette prisen på et sånt nivå at du ikke mister for mange passasjerer. Hva betyr positive skift i etterspørselsfunksjonen? Nå har vi funnet ut at etterspørselsfunksjonen er en fallende funksjon, sånn som den hele linjen er tegnet på tavla. Hva betyr nå skift? Det betyr at hvis noen av de andre faktorene endrer seg, sett at inntekten øker, da husker dere hva som skjedde i den grunnleggende modellen vår. Da kan du bla litt tilbake. Lenger. Ennå. Ennå. Og litt til. Sånn. Når inntekten øker, så vet dere at det klassiske skjemaet vårt fra de tre byggeklossene bak etterspørselsfunksjonen er å bevege oss fra AB til CD, tilpassingspunktet E opp til E-merket, og trafikken øker fra T1 til T2. Ja. Det er det grunnleggende skjemaet. Hva er da motstykket vårt i etterspørselsfunksjonen som er tegnet på tavla bak meg? Vi går til 5 igjen, til den, ja, den vi har der. Dette. Nei, noe lenger. Enda litt. Der. Hva er nå tolkningen vår som igjen, for å si det helt banalt, i en eller annen versjon, er i alle eksamensoppgaver? Dere får alltid en etterspørselsfunksjon, og dere får alltid å drøfte bratthet og skift. Det er den enkle teknikken. Hvor bratt er den? Det er et spørsmål om hvor prisfølsomt er markedet mitt. Hvordan skifter etterspørselskurven utover? Det har jeg tegnet på tavlen bak meg. Hvis inntekten øker,
så øker etterspørselen. Og det da, i forhold til den kurven jeg har bak meg, på høyre siden, så det et skift utover i det rammet. Da skifter kurven utover som en følge av høyere inntekt. Og hvor mye han skifter, jo sterkt han skifter, det et uttrykk for hvor inntektselastisk markedet mitt øker han mye, sterkt skift utover, sånn at du bruker relativt mye mer penger når inntekten øker, da får den etterspørselskurven som jeg tegner et betydelig skift utover. Neste faktor som viktig i etterspørselsteorien, det når en i Oslo nå vet at du får en sterk vekst i innbyggertallet. Fremover så skal antall innbyggere i Oslo og Akershus etter forventningene øke med kanskje størrelsesorden 300-400 000 i det området. Hva skjer når befolkningen øker? Da bosetter de aller fleste seg i randsonen. Fordi at det dyrt å ha leiligheter i sentrum. Det dyrt å kjøpe leiligheter i nær Frognerparken. Det det ikke alle som har råd til. Og der, det betyr at da øker befolkningen mest i randsonen. Da øker etterspørselen etter bilreiser, etter kollektivtransport. Og hva skjer med kurven bak oss? Når du skal gjøre en etterspørselsanalyse etter kollektivtransport i Oslo, så må du vite hvor bratt kurven er. Men så må du samtidig vite hvor mye flytter kurven seg utover når befolkningen øker. Hvor mange flere skal reise kollektivt med en gitt befolkningsøkning i Oslo. Da flyttes den utover avhengig av hvor sterk da etterspørselen etter kollektivreiser blir for økende befolkningstetthet. Jo flere som da melder seg som kollektivbrukere, jo lenger utgår den. Jo lenger utgår den. Oslo er da det høyeste innslaget av kollektivreisene. Og så trussel nummer én. Hvor mange det som kjøper bil nummer to? Nå det 42% av husstandene i Norge i en husstand med tilgang til to biler. Hva skjer når de får tilgang til bil nummer to? Og de bor, flytter til Oslo og bor i randsonen til Oslo. Har de bil nummer to, så velger de mye lettere å bruke bil nummer to til jobb, og det kommer på bekostning av kollektivtransport. Så skal dere få et lite tankekors. Første diskusjonsemne for i dag. Hvis dere nå vet at Oslo utsatt for problematikken rundt økt befolkningsmengde. Og dere vet at trusselen med flere biler per husstand en trussel mot å reise kollektivt, sykle eller gå. Hvis jeg tok husstanden min nå og flyttet til Oslo, så hadde jeg én bil, så var min Mercedes Vito,
Hva slags bil tror du jeg ville kjøpe som nummer to bil hvis kona mi jobber i sentrum og jeg bor på Nesøya? Si det høyt. Hvorfor ville jeg kjøpt elbil? Og enda mer. Betal deg bompenger. 26 kroner. Med 20% rabatt også. Så betyr det noe. Hva betaler jeg for bensinen og bensinavgiftene? Og da er den transportøkonomiske analysen, som på en måte ligger på lur her, i forhold til skift i etterspørselfunksjonen, hvis befolkningsmengden øker, det bor flere og flere i dette området, hvis vi opprettholder veldig, veldig gunstige rammebetingelser på bil nummer to, og de er de gunstigste nå i verden, ingen land relativt sett har gunstigere vilkår på elbiler enn oss, hvis vi opprettholder de, og flere og flere husstander da velger bil nummer to som elbil, hvordan går det da med kollektivtransport? Går det opp eller ned? Da går han ned. Ja? Da går han ned. Så da er det sant? Hvis prisen på å reise med bil, og går dere nå lenger ned på disse kulepunktene mine, så er det kulepunkt nummer tre, er reduserte priser på komplementære goder. Det er den typen goder som er komplementære. Hva er det? Fly og Gardermobanen er komplementære goder. Hvis det blir billigere å reise med flytoget, relativt sett, så får du et skift i etterspørselen, i etterspørselfunksjonen for flyreiser. Så i kurven bak meg igjen, på høyre siden, reduserte priser på komplementære goder, som i dette tilfellet kan være Gardermobanen, da er det et skift utover i etterspørselkurven. Enda billigere å reise til flyplassen på 19 minutter fra sentrum gir da en billigere reise totalt sett. Så kommer det fjerde punktet vi var inne på nå. Hvis vi får økte priser på substitutter på kollektivreisene til Oslo, så er bilsubstitutt. De er da konkurrerende, og da bruker substitutter som begrep i litteraturen, da er de konkurrerende. At har du to biler, så vet vi fra reisevaneundersøkelser at da har du en tilbøyelighet til oftere å bruke bil til jobb enn de som har en eller i verste fall ingen biler. Ingen, da er du bundet til kollektivtransport eller sykkel. En bil, da kan du bruke kollektiv noen ganger, og av og til bil. Og har du to, så kan du lettere bruke bil i ny og ned, eller permanent, fordi at husstanden rår over to biler. Øker du prisene på substituttene, så får du da et positivt skift i etterspørselen. Sagt på en annen måte. Hvis en da finner ut at nei, det der gikk ikke, det ble for kjekt med elbilen, det ble for mange, og det ble for mange med to biler i husstanden, særlig rundt Oslo, for det er der dette er mest attraktivt. Hvis du da øker prisen, ingen gratis parkering lenger, du må betale bompenger som alle andre,
og det har blitt så mange at du ikke kan reise kollektivt, hva skjer da? Da endrer du noen rammebetingelser på substituttet, og da får du en skift, et skift utover i etterspørselskurven, som da er økt etterspørsel etter kollektivtransport som følge av endringer på substituttet. Hva med skatt? Hvordan vil skattene påvirke dette? Hvis du øker bensinavgiften, du øker bomavgiften, som også er en form for skatt, hva skjer da med etterspørselskurven for kollektivtransport? Skift den inn eller ut. Da får du et positivt skift utover, som følge av at du skattlegger bil litt høyere. Og den siste, hvis du endrer referansekartet og du får da fordi alle går inn i seg selv og så sier de nei, nå skal jeg ta meg sammen, nå reiser jeg kollektivt, og så begynner den. Og hvis du først begynner, så lærer du, og så får du vaner. Og til slutt så er det kanskje ok å ta toget fra Asker til sentrum, fordi at du møter noen som du kjenner, eller lærer at da kan du sitte og jobbe. Og toget som alternativ, så er det et jobbalternativ. Da kan du endre preferansen over tid, fordi at du legger deg til å lære deg ny adferd, så også bygge holdninger, og så endres referansekart. Alt dette er å tolke som skift i etterspørselskurven utover. Skift utover. Neste. Hva er da skift i etterspørselfunksjonen innover? Og da ser dere på kurven bak meg at den stiplet kurven som går nedover, den er helt parallell. Her er det en etterspørselskurve etter kollektivtransport, antall reiser. Dersom inntekten går ned, så får du normalt et skift innover. Dersom befolkningsmengden går ned, så får du normalt et skift nedover. Og så kommer økt pris på komplementære goder. Hvis det plutselig er sånn at Gardermobanen øker prisene, som også gjør at tilbringer tjenesten på buss ser sitt snitt til å øke sine, får du da økte priser på tilbringer tjenesten ute i Gardermoen, da får du et skift innover i etterspørselskurven, som er den stiplet kurven. Dersom du får reduserte priser på substituttene, det er det vi har opplevd nå med elbilen, fordi at den har på en måte blitt med mye høyere kvalitet. Og som intro den gangen da de gode rammebetingelsene var lagt, så ble de lagt i sin tid da vi trodde at vi skulle bli en stor produsent av elbiler. På 90-tallet så var vi på vei til å produsere ikke sant, det flotte merkenavnet Tink,
vaktmesteren på høyskolen her hadde også elbil. Og da var prisene satt, fordi at den konkurrerte med store ulemper, og det var bare de mest nysgjerrige som kjøpte elbil. Plutselig, når det da blir mer kvalitet, så blir det synlig at disse prisene på substituttene er ganske gunstige. Da begynner markedet å reagere med å velge dette alternativet, og de lave prisene blir da synlige. Og det er da brutalt nok, enten vi liker det eller ei, opprettholder vi det systemet, så vil transportøkonomiske analyser fremover være sterkt fokusert på hvor stor del av husholdningene som får sin andre bil med privilegien elbil, hvor sterkt blir da skiftet innover i etterspørselskurven etter kollektivtransport. Da reiser du mindre med jernbane. Asker stasjon blir ikke så attraktiv. Du suser i kollektivfeltet rett inn til byen, parkerer gratis, ja, og betaler ikke bompengen. Da drar du ikke til Asker stasjon, da kjører du. Lett tilgjengelig, sikker parkeringsplass. Økte skatter på te. Hva hvis skattene øker på kollektivtransport? Eller på bil, hvis det er det vi analyserer, så fører det også til skift innover. Og det samme hvis preferansen endres. Da kan vi få reduserte preferanser og skift innover. Da beveger vi oss til neste. Da er jeg over på neste overskrift. For nå har vi operert med brattheten på kurven. Det er da et spørsmål om jo brattere den er, jo mindre elastisiteten, jo slakere den er, jo større elastisiteten. Og det vi nå vet, det er at fra den teorien vi har gjennomgått, så vet vi etterspørselen avtar når prisen øker. Etterspørselen øker når inntekten øker. Etterspørselen avtar når prisen på et komplementært gode øker, og den øker når prisen på et substitutt øker. Der gjelder det at dere klarer å holde tunga bent i munnen. Komplementære og alternative substitutter, og den endringen det har på etterspørsel. Det teorien forteller oss, når vi nå har tråklet oss igjennom den helt grunnleggende modellen, så er teorien sånn at den har bygget oss opp til det du kan kalle for driverne i transportmarkedene. Driverne, da går vi fra årsak. Driverne er prisene, inntekten og preferansene. Og rasjonelle brukere, de drives da av disse underliggende, tunge økonomiske drivkreftene. Dette er tyngdlover i alle markeder. Teorien foreskriver årsak-virkning fra endring som årsak til virkning. Hva skjer i markedet mitt? Den enkle tilnærmingen
som figurbetraktningen, det vårt litt enkle analyseskjema, som vi skal bli gode til. Det brattheten på kurven. Så det skift. Elastisiteter, det da en annen måte å nå kvantitativt. Til nå så har vi brukt teorien. Til nå så har vi den teoretiske plattformen. Den skal dere kunne. Den teoretiske plattformen, modellen, skal det være fortrolig med før vi glir over til det som den empiriske delen. Og da vi på vei inn i virkelighetens verden. Og for å skjønne den dypere, så skal dere kunne teorien. Elastisiteter, det det kvantitative, hvor vi spør oss, når prisen øker, hvor mye faller trafikken? Når inntekten øker, hvor mye skifter kurven? Når befolkningen øker, hvor mye endres etterspørselen? Rent kvantitativt bestemt. Og da utleder vi, bestemmer vi etterspørselfunksjonen. Den bestemmer vi empirisk i det som en liten økonometrisk modell. Så å gå fra teorien til det kvantitative analyseredskapet, der mellomtringene elastisiteter. Da, før vi går til pause, så vet dere at vi da organiserer grupper, sånn at de som har gruppene ferdige nedskrevet, tar med det arket frem til meg, og de som da trenger en gruppetilhørighet, de venter til de andre har gått ut, sånn at vi får inndelingen i grupper, så vi kan begynne med det til neste uke. Da det pause.